Jeg blir invitert på lunsj. Du har blitt invitert på lunsj. Burger, pommes og Coca-Cola. Så ta en burger. Dette I sterk konkurranse til NRK-kantinen. Dette I sterk konkurranse til NRK-kantinen. Her altså en japansk, langreist. Det jo en slags sånn dobbelt twin wappa mac et eller annet. Med flagg på. Med flagg på. Ost, ketchup. Konsistensen veldig ekkel. Så jævlig ekkelt! Ok. Ta ut bindersen som vi hadde rådighet med flagget på. Og så ketchup her. Smak på ketchupen. Ketchupen lovende. Smak av ketchup. Ikke dårlig, vet du. Veldig søt, men... Smak ketchup. Så det ost. Smak litt på osten her. Den fin. Ja, den sånn gummikonsistent som resten. Oi, det er jævlig. Skal vi ta en ett japs, eller? Det best, sånn det. Tror du det? Det var en antydning til ostesmak der nå. Litt sånn hjertesmaken. Litt ost. Shit, prøva. Vakk kryss, ja. Nei. Veldig, veldig cheap konsistens. Ja, men det ikke... Jo, litt tyggummi. Ja. Men det ikke krise. Lettere sånn plastikksmak på toppen. Ja. Mm. Jeg trodde jeg skulle brekke meg og spy. Det vet jeg. Nei. Brekke meg ikke. Nei, men... Første smaken plastikk. Og så det en antydning til sukker. Utpreget smak av plastikk og sukker. Ja. Vi har en ting. Pommes frites. French fries heter det her. Ikke freedom fries. Ta en french fries. Tror du det noe e-stoffer og sånn oppi dette? Usikker. Veldig usikker. Det håndkjørt. Det håndlagt opp det der. Dette ligner veldig på osten du laget også, men... Å, fy faen. Ok, det ikke greit. Det faktisk ikke greit. Det var vondt. Nei, det var ikke det. Det var helt jævlig. Ja, skyldene med cola. Ja, hva smakte det, liksom? Det bare en cola som vi må dele. Pommes frites var ren kjemi. Det dette... Åh, vet du hva det smaker? Oi, det smaker... cola-is som har smeltet. Denne her er ekstremt syntetisk cola-smaket. Og så er det sånn ren sånn druer. Det litt sånn excellent druesukkeraktig. Excellent! Ja. Pass deg så ødelegger den merkevare. Ja, smaksmessig. Litt I den sjangeren. Ja. Men det var et fullverdig måltid. Lukte cola-is, altså. Ja. Det lukte sånn med to, husker jeg, med to pinner. Pommes frites var absolutt verst. Ja, absolutt verst. Ja, den smakte ren kjemi. Så burgeren kunne vært servert I kongen, da. Hvis det sterkt var litt. Ja, ok. Fullverdig måltid fra Japan. Ja. Langreist. Langreist mat.